TV er gjort mulig av Tekvernland & Sønner AS. Velkommen til et nytt program her fra i galleriet på Hana. Som vanlig så åpner jeg med å vise dette vinduet som jeg alltid synes er så spennende, fordi på utsiden så har du forskjellige årstider. Jeg har kommet nå til årets siste måned, og lyset gjennom dette vinduet har enda en gang forandret seg til noe nytt og spennende. Lysvinkelen, solas gang over himmelen er nå på det laveste. Bladene faller fra trærne, delvis borte, og du får andre lysåpninger og andre fargeskjatteringer enn vi har hatt tidligere i sommer. Selv om det er mindre lys ute, så er bladene falt fra trærne. Det er enda noen som står og vifter, noen få igjen. Men legg merke til at nå er det borte så mange blader at dette er kanskje det lyseste vinduet som vi ser på. For meg er dette et eksempel på hvordan naturen i seg selv skaper kunstverk, mønster, og se hvordan alle de blå tonene er i harmoni med det grønne og det gule. Og se hvordan bladene som nå blafrer i vinden der ute, på en måte er med å gi en ny dimensjon til kunstverket. Det er egentlig et ganske konkret motiv. Det er et foto fra virkeligheten, men kan det ikke også vurderes som et abstrakt motiv, hvor alle strekene, linjene, farvene kan bety noe abstrakt, noe som du kan fantasere på og skape om til andre ting enn et konkret bilde fra naturen utenfor et hvilket som helst vindu. Se også hvordan vi kan endre bildet i bildet ved å nå å forandre på linsa og hvordan vi stiller linsa på nær eller fjern. Samme bilde egentlig, men likevel flere bilder i samme bilde. Takten til det jeg vil snakke om i dag, det er litt om lyset i høsten, som jeg vil vise ved en del eksempler. Så har jeg lyst til å gå inn i den diskusjonen om som foregår i avisen om dagen, og som dere kan se på en del utstillinger. Hva er egentlig kunst? Og så har jeg til slutt en liten godbit om et spennende gammelt maleri som jeg egentlig vet alt for lite om enda, men som jeg vil dele hemmeligheter med dere og prøve å forklare dette gamle bildet, slik at dere også kan undre dere litt over det dere ser. Mange
Mange kommer til meg og spør, hva er kunst, Magne? Og i all ærbødighet så får jeg også si, det vet jeg ikke helt. Men likevel så har jeg lyst til å også nevne at dette egentlig er en meget gammel diskusjon. Og en av de første som snakket om det var Leonardo da Vinci. Han påstod at et kunstverk måtte inneholde to ting. Kunstneren måtte være håndverker, og han måtte ha en kreativ evne ved siden av. Og disse to tingene, det å være håndverker og det å ha kreativitet, det skulle gå sammen og danne kunstverket. Hvis en av disse tingene manglet, så sier Leonardo da Vinci, da er det ikke kunst. Så har jeg også lyst til å sitere Odd Nerdrum, som påstår at kunst som varer, som gleder menneskene over tid, må inneholde et eller annet element av følelse. Jeg skal vise eller forklare dette med noen eksempler. Dette TV-opptaket har også med seg en kameramann som du nå ikke kan se. Denne kameramannen, han må kunne sitt håndverk. Han må være teknisk sakkyndig på det utstyret han har med for å ta opp dette programmet. Men hvis han bare er håndverker eller tekniker, og ikke har kreativ evne i tillegg til å zoome linsa, til å ha forstand på hvordan han kan utnytte lyden, eller ta spennende vinkler på opptakene, så er han ikke kreativ. Men det å være håndverker for han, det er vesentlig for å lage en god kreasjon når det gjelder TV-program. Eller vi kan ta en skredder. Jeg tror dere er enige med meg at det er utrolig mange gode skreddere. Men så er det noen som er moteskapere også. Og de må kunne ganske mye om det å sy, kjenne stoffkvaliteter, farver. De må ha et håndverk altså. Men i tillegg så må de ha en kreativ evne til å skape noe av det av et tøystykke. Og har de ikke disse to evnene, så klarer de ikke å lage en kreasjon som kalles kunst. Dette er min måte å snakke om det som gjøres i avisen om dagen, og det som foregår på en del utstillinger. Min ærbødige påstand er altså at et kunstverk må ha to ting for å kalles et kunstverk. Du skal se at vedkommende som har laget det er håndverker, tekniker, han skal kunne sitt media, og en maler altså, han må vite masse om farver, han må vite masse om den redskapen han bruker, om lerret, preparering, og alt dette som hører med til den tekniske siden av saken. Men i tillegg så må han også ha en idé, en kreasjon som han kan utnytte håndverket sitt til. Og jo mer han kan om håndverket sitt, jo mer kan han utnytte sin kreative idé. Dere kan gå rundt på utstillinger, og dere ser masse dyktige håndverkere som har gått på kurs, og som har lært masse, men som ikke har evnen til oss annet enn å avbilde. Det finnes ingen element av kreativitet og skaperevne. Det er bare dyktig hånd. Og dette er min måte å forklare en del av den diskusjonen som foregår nå på amatørutstillinger i Stavanger Aftenblads diskusjon om hva er kunst på gater og streder. Og du kan selv se det når du går rundt. Selv dette som jeg har sagt, og som altså er en diskusjon som går tilbake helt til
Leonardo da Vinci i renessansen. Den er ikke entydig, og det ligger masse, masse tolkninger i det jeg sier. Og det, diskusjonen kan gå like hett for det, men jeg tror at ved å si at et kunstverk skal ha tre elementer, det er altså håndverk, det er kreativitet som du kan bruke håndverket ditt på, og det må ha et element av følelse. Har du disse tingene, så har jeg stor glede av å gå rundt på utstillinger og se kunstnerens personlige budskap, kunstnerens temperament i det du ser. Kan jeg få lov å vise deg dette med noen eksempler? De fleste amatører elsker å lage landskapsbilder. Og rundt omkring i hele fylket så henger disse amatørene. Og jeg mener på ingen måte å nedvurdere amatørene. For jeg syns det er utrolig viktig å klimpre på gitaren. Og det er ikke alle som blir konsertgitarister, men det er utrolig viktig at du klimprer. Og det å være amatør og ha glede av malkunsten for eksempel, det er noe stort som du må ta vare på. Men mange amatører kommer ikke videre enn til å prøve å konkurrere med Kodak. Og de gjengir landskapet som om de konkurrerte med filmapparatet. Dette bildet her er fra Bykle i Telemark. Dette er også et landskapsbilde laget av en av nestorene i norsk kunst, som sikkert mange av dere har hørt om, nemlig Reidar Fritzvold. Og se hvordan han har behandlet et landskapsmotiv, og se hvordan han har lagt inn sitt eget temperament og sine egne følelser, og lagt vekt på enkelte detaljer i bildet og utelatt andre fordi han syntes at det ikke passet. Men fordi han har gjort det slik at det skulle passe hans temperament. Men likevel så kan, hvis du står på denne utsiktsplassen og ser denne dalen, denne fjelldalen fra Bykle, så vil du likevel kjenne deg igjen. Men du ser kunstnerens temperament som er igjen. Med andre ord, denne Reidar Fritzvold, som så mange andre gode kunstnere, har lagt sitt eget temperament, sine egne følelser, inn i et landskapsbilde. Men likevel så må han være en dyktig håndverker for å kunne klare det. Og var han ikke håndverker og kunne sitt medium, så kunne han ikke lage dette bildet. Dette er for meg et ganske bra eksempel på hvordan denne kunstneren altså har begge elementer. Og du ser tydelig at han også har lagt inn sitt eget temperament, sine egne følelser. Med en konkurranse med Kodak, det er det absolutt ikke. Så vil noen si, ja, men dette er jo så lett å gjøre. Det må jo være mye vanskeligere å lage samme motiv sett med Kodaks øyne. Den diskusjonen ønsker jeg vi skal la ligge, men dette er et bilde med temperament, og det er følelser basert på at kunstneren kan håndverket sitt, som er grafikk, og det lages på stein. Slik grafikk som dette er laget på store stemplater, og en hver farve er laget på en ny stein. Og så er papiret trykket
over alle steinene. Og når alle steinene har fått gitt farge til papiret, så har du kunstverket ferdig. Og så kan du selv da begynne å fundere over hvor mange steiner har denne kunstneren brukt for å lage sitt ferdige motiv. Men god kunst er også noe mer. God kunst er perspektiv, og det er i høyeste grad illusjon og fantasi. For det som du ser nært i bildet her, det som er nærmest, er like nær på papiret som de fjerneste blommene bak her. Dette ligger like langt fra deg som dette på papiret, men du har en følelse av uendelighet, og at du i denne dalen her kan gå i timesvis og mange mil innover for å nå de innerste blommene. En illusjon. Dette bildet kaller Reidar Fritsvold Høstkveld i Telemark. Og hvis du hadde stått på denne bergnipa og sett ned på denne fjellgården, fotografiapparatet, så kanskje du hadde sett andre ting enn det Reidar Fritsvold har sett i denne kveldsstemningen. Men det er klart at når du er kunstner, så har du også lov til å legge til og trekke fra i bildet for å få den stemningen eller det temperamentet som du føler er riktig mens du lager motivet. Og jeg synes igjen dette er et godt eksempel på en høststemning hvor skygger og farger går i ett, og hvor du får motlys og kanskje det er godt å komme i hus. Men se likevel illusjonen og temperamentet hans, og se hva han ønsker å legge vekt på, og hva han har dempet ned i sin fantasi som uvesentlig i motivet. Og slik kan selv et landskapsbilde gi deg fantasi, og du kan se forskjellige ting i et motiv som du vil gå trøtt av hvis du skal konkurrere med Kodak. Og igjen håper jeg da at jeg har gitt deg litt rammebetingelser for å vurdere kunst når du selv går ut på en utstilling eller ser på andre ting som går under begrepet kunst. Men dette med å legge ting inn i fotografiet og plans i bildet, mener jeg selvsagt, kan også ha andre dimensjoner. Se på dette yndige lille motivet av Trinidad som tilhører Neltrum-tradisjonen, og som har hatt evnen i kunsten sin til å gå litt mot strømmen. Dette bildet kaller hun for vannbæren. Men det denne kvinnen egentlig gjør, brystene sine vannet. Og da kan du få et slags element av forundring. Hun står og ser på seg selv og undrer seg kanskje på hva disse vannene kan brukes til i fremtiden. Og dermed får dette motivet en tilleggskvalitet som gjør at det kan tolkes i forskjellig retning ut fra hvem du er, hvilken bakgrunn du har, om du er mann og kvinne. Og det har jo egentlig ikke noe entydig svar. Og det er da
dette tilleggselementet som mye kunst skal ha, at du på en måte kan legge inn en del som har med følelser å gjøre, og du kan legge inn dine spesielle følelser. Du vil se en rund ramme som er brunbeiset med gullkant på innside, og den har samme runde formen som kroppsdelen på kroppsdelene, mener jeg, på kvinnen. Og du er samme fargetone i ramma som det er i dette grafiske trykket. Dette grafiske bladet som er rammet inn av Kjell Torjussen. Jeg ringte til han og spurte hvor mange stener har du brukt for å lage dette trykket. Og han sier til meg på telefonen, jeg tror jeg har brukt 80 stenplater for å få fram denne farvekombinasjonen. Her har han brukt motlys som du ser skinner i vinduene i etasje, eller er det en god lampe inne i vinduet? Er det utelyset som skinner på altanen i første etasje, eller er det sola som, eller aftenlyset på himmelen, som lyser opp verandaen slik. Dette motivet må vi i hvert fall si er meget godt håndverk. Men det har også et element av noe mer. Fantasien til kunstneren i dette bildet synes jeg går på hvordan han har utnyttet lyset for å få fram en spesiell stemning. Kanskje noen vil si at motivet er litt søtt. Det er litt nostalgisk. Det er en del av det som går igjen i de siste brosjyrene fra ferdighusfabrikkene. Ikke så langt trukket som fra dette gamle huset, men dette huset begynner å ligne på et hus som vi kanskje synes er litt moderne igjen. Vi vil nå vise at en sannhet ikke er en sannhet. Vi vil nå legge inn forskjellige farver på linsa, og du kan se nå hvordan stemningen i bildet forandrer seg med hvilke farger vi legger inn, akkurat som på vinduet utenfor. Og alt dette gir deg da en annen følelse enn på det motivet. Med dette ønsker jeg å si at du med farve kan uttrykke en følelse eller en stemning. Og slik kan vi gjøre dette ved å bruke det tekniske utstyret og legge inn andre farver på et motiv og få motivet annerledes enn det det egentlig er i virkeligheten. Så vi kan med andre ord utnytte det tekniske utstyret til å gi et annet budskap. Dette er samme ideen som kunstneren Torjussen har utnyttet i et litt annet motiv. Og jeg er sikker på at du igjen vil si at det er dyktig håndverk, når du vet at det er brukt en 8-9 stenplater for å få fram dette trykket.
Men du ser også hvordan han har lagt vekt på noen detaljer og neddempet andre for å få fram den stemningen som han syntes er riktig for resultatet. Så kan du diskutere, har han konkurrert med Kodak, eller har han lagt inn elementer av seg selv i bildet? Og den diskusjonen overlater jeg til deg. Med å vise disse bildene, og vise hvordan kunstnere har brukt lyset til å vise et temperament eller et følelse, en følelse som går mye lenger enn å konkurrere med Kodak, så har jeg forsøkt å fortelle at lyset ikke bare er en fysisk dimensjon som kan defineres i et fargespekter, men det har også noe med håp, med tro, fremtiden, dette som vi er så avhengig av hver eneste dag, uansett hva vi gjør om dagen. Til slutt vil jeg vise et helt annet motiv. Det er et abstrakt motiv, og nå kan du selv finne ut om det er fugler. Er det et forsøk på å forklare musikk, men lyset er her brukt i en helt ny dimensjon. Det er Stig Stangeland fra Sandnes som har laget dette. Er det fugler som flyr i samlet flokk over nattehimmelen? Er det et forsøk på å definere en musikalsk rytme? Eller hva er det for noe egentlig? Men her ser dere også at lyset har noe med farger å gjøre, og at lyset i bildet forteller deg noe annet enn det røde. Men bak disse tingene flagrer kanskje over en nattehimmel, så ser du også en del ting lenge bak, som hvis det er så vidt du får fatt i hva det er. Dette er et abstrakt motiv, hvor Stig forsøker å fortelle menneskene noe om lyset. Det er så avhengig av. Ser du på denne detaljen fra bildet, så ser du at det hvite lerretet skinner igjennom som små prikker. Han har med andre ord utnyttet at lerretet er hvitt på baksiden, og han har utnyttet veven i lerretet til å få fram en struktur. Noen av disse farvestripene, eller disse fuglene som flyr, eller er det toner, eller hva er det for noe? Noen av de er bitte små, og andre er store. Og da kan vi bli litt filosofiske og si at også her er noe stort, for noe er lite. Men alt sammen er avhengig av hverandre i komposisjonen. Er det da en forbindelse mellom lyset i landskapsbildet, som er der Fritz Wold viste sitt temperament, og dette siste abstrakte motivet? Og da har jeg lyst til å spørre deg et spørsmål. Er det mulig for en kunstner å bruke et landskapsmotiv til å fortelle noe som ikke egentlig ser, men som kunstneren selv legger inn i landskapet? Og det er for meg kunst. Det er for meg en måte å uttrykke på meg. Men jeg er også kreativ,
og jeg ønsker å legge inn følelser i det jeg driver med. Skal jeg vise deg en rosin i en pølse? Det kom inn en mann her for cirka en måned siden med en rull under armen. Og nå skal dere få være med på noe annet spennende som kanskje ligger 150-200 år tilbake i tiden. Det kom altså en mann inn døren med og viste meg dette. Det er mulig på et TV-program som dette å gjengi fargene konkret. Og jeg har stilt meg ved siden av det fordi du skal få et anelse om hvor stort dette bildet er. Mannen sa, dette har jeg kjøpt på loppemarkedet i Krakow i Polen for ca. 20 år siden. Og jeg betalte $5 for det. Hva er det, sier han. Kan du hjelpe meg? Det jeg har funnet ut om dette bildet er ganske spennende. Noe er antakelser, noen er løse ideer, og jeg har en del igjen å undersøke. Men motivet kjenner dere. Det er Jomfru Maria, det er Kristusbarnet som sitter på fanget. I hånden så har Kristus, eller lille Jesusbarnet, liljen. Og liljen er da fra gammelt av et symbol på livskraft, utvikling, noe som kommer til å skje. Det er et gammelt kristent symbol. Går igjen på svært mange slike motiver. På håret på hodet sitt så har Maria en krans av roser, og du ser hvordan nærheten eksisterer mellom mor og barn. Derfor er denne kransen på hodet symbolet på den morsfølelsen som Maria har for dette lille barnet sitt, denne lille gutten. Men det ligger også noe mer i dette. For vi vet alle at roser eksisterer bare en viss tid. Så vil rosebladene falle av, og du har tilbake tornekransen, som da forteller om det som kommer til å skje i hennes forhold til barnet når denne gutten blir voksen. Det er antageligvis symbolet på denne. Hvis dere ser på detaljer, så ser dere også at ansiktshuden på guttebarnet, for eksempel den, du kan ikke helt definere hvor huden på ansiktet slutter, og hvor håret begynner. Hvor slutter ansiktshuden hennes, og hvor begynner linnete? Og dere ser på hele maleriet, uansett hvor vi ser, så ser du disse bløte overgangene, disse bløte skyggene, hvor den ene farven glir over i den andre. Dette er det noen som sier er en stil som går helt tilbake til Leonardo da Vinci. Og kunsthistorikere påstår at det er den første som har laget slike malerier med bløte overganger. Det har også et helt spesielt navn, denne bløte overgangen. Nå er det ikke min påstand å si at det er Leonardo da Vinci som har malt dette bildet. Det kan være en mye, mye yngre kunstner.
Hvis dere ser på en del andre detaljer, så ser dere at denne maleren, denne kunstneren, han har malt hendene for så vidt korrekt. Han har hatt rede på anatomi, slik at dette er malt det riktige. Bortsett fra en detalj. Hvis du ser på foten her nede på fotografiet, så er den på en måte vrengt. For hvis et lite barn sitter på mors sitt fang, så vil du ikke kunne se foten slik som det. Og da er det en del som mener at den er laget slik med vilje for å forklare at dette guttebarnet ikke har naglemerker på foten, men det er en ren fot. Skal vi ta en titt på ansiktet igjen? Se på intimiteten mellom mor og barn. Men se, legg også merke til at dette barnet er malt med... Det er ikke et ordentlig barn. Det er malt med litt voksne trekk. Og det skulle tyde på at kanskje det er et sitat fra Bibelen som sier han er ikke av denne verden. Altså han er voksen, eller han har evnen til å tenke som en voksen menneske, selv om han er barn. Hvis vi går til andre detaljer på bildet, så tyder det på at denne kransen av gull, glorien, kanskje er malt senere enn selve hovedmotivet. Fordi her finnes ingen bløte overganger på mellom hodeplaget hennes og glorien. Og denne sorte streken som ligger rundt er også meget krast og brutalt malt i forhold til de bløte overgangene som finnes på resten av maleriet. Noen tror derfor at den glorien er satt på etterpå, fordi det kanskje har vært malt i Vesteuropa og fraktet til Polen, hvor de har mer tradisjoner fra ikonene, og at de derfor har satt på denne glorien etterpå. Men det er det foreløpig ingen som vet noe om. En annen detalj er også at det finnes i dette, finnes det to store hull. Et her, og et her. Jeg tror at dette kan være kulehull fra siste krigen. Jeg har spurt eksperter på Arkeologisk museum i Stavanger, og de sier ganske enkelt at på baksiden av dette bildet så har det selvsagt vært en blindramme som dette er spent opp på. Og over her så har det gått en tverrstokk på baksiden, og så er det skrudd noe i tverrstokken. For eksempel to lys, to kandelabre, eller et eller annet som var pynt på bildet for å gi bildet en maleriet en tilleggsverdi. Dette bildet er skåret ut av blindramma med kniv. Her ser dere oppe i hjørnet her litt av den bretten som du har brettet bildet på baksiden med, mens resten nedover her ser ut til å være skåret grovt ut med kniv. Og enda tydeligere ser du det nede, hvor bildet tyder på skåret så langt oppe at navnet på kunstneren ikke er til stede. Det finnes ikke spor etter noen navnetrekk på dette. På baksiden av bildet, hvis jeg hadde snudd det og vist det baksiden, så finnes det støv og skitmerker
etter blindramma som har ligget rundt. Og oppe i hjørnet på alle blindrammer så skal det være noen kiler som du også ser skygger av en slags støv hvit på baksiden. De som har rede på det, de sier at blindramme med slike kiler kom til Europa, eller ble brukt i Europa fra slutten på 1700-tallet. Så eldre enn 150-200 år er dette bildet ikke. Men det kan være mye yngre, og det holder jeg da på å undersøke. Og får jeg vite noe mer om dette, så skal jeg dele det til dere her på TV. Men dette er en spennende oppreise i et gammelt bilde. Det er lys i dette bildet, men det er for oss i dag et slags gammeldags lys. Fotografiet kom til, ble oppfunnet i 1839, og dette har da symboler i seg. For eksempel denne, det voksne ansiktet, liljen, dette, som for vanlige mennesker i dag ikke kan ses, for vi er ikke opplært i å tolke slike symboler i gamle bilder. Jeg har gått gjennom en del detaljer omkring kunst som fascinerer meg og som har interessert meg i mange år. Jeg har forsøkt å gi en del svar, men svaren er gitt på en slik måte at de er ikke bastante. Jeg håper at du, etter å ha sett det, får en ny dimensjon på hva kunst er, og at kunst også er en måte å uttrykke følelser på. Men jeg tror også det er sant at de menneskene som lagde de første hulemaleriene for 12 000 år siden, de var like flinke til å tegne og male og modellere i dag. Men hensikten med kunsten deres var annerledes enn det som vi har behov for i dag, og derfor har også kunsten forandret seg gjennom tidene. Ha en god dag. ETV er gjort mulig av Tekvernlag AS.
Velkommen til Madlatorvet 20. Godt vareutvalg og gode priser. God parkering. Trivelig personale. Kvalitet. Priser. Parkering. Helt til klokken. Kvalitet. Og klokken. Nabat. Riktig størst i panelet. Gode tilbud på valget av byggevarer. Leo også. Sjone på byggevarer. Henger i flere. Du finner oss på Randabergveien 300. På den samme måten så finner du Randabergveien. Og. Leie. Kun per film, også ny TV, verksgaden, også ny banken, kun kroner 15 per film. Nærmeste nå. Det er ikke uten grunn at Hyundai på bare har feid forbi fjente bilmerker. Nå lanserer vi Hyundai Accent, en modern sikker familiebil med tekniske løsninger og utstyr som venter til den prisen. Autogården finner du i Hillevågsveien. Til Kverneland og AS leverer troetaljer og produkter. Jæren. Værsystemer og svingkraner. Til Kverneland og sender av... Kontakt. Telefon 51 48 77 22 og spør Tønnes Helge. Visste du for øvrig at... ...og sender av... ...eneste firma i Norge som produserer... ...for nærmere opplysninger. Ring telefon 48 77 22 og spør etter... ...og utstyr du ikke får... ...pris. For ta det etter mange lange år som sjømann på bølgen den blå det skjønt ser jeg på ny. Stavanger, den fina
Der vil jeg alltid ta det med. Ta det med ro. Og ta det med ro. Mulig av Tekvernlandet Sønner AS.